unnskyldes fra det store. Ingen pest eller smitte. Måtte kvelden bli god. Det kommer skute opp strømmen. Kjæringer, nå kan vi tjene oss en slant. Kom igjen. Alle sammen. Halja dra, trekk nå frem skutene. Kom igjen, vi har. Farlig. Det bare bråker litt. Ta det med ro. Hør nå her. Vet du hva som farlig? Det mora di. Hun flyr snart i taket der inne. Hva all forbindelse brutt? Hvordan skal vi klare oss uten kornleveransene? Og hvem skal forsvare oss dersom englenderne plutselig kommer seilende inn fjord? Danmark, Norge har inngått allianse med Frankrike og Russland. For... Be for seg. Kanskje jeg skal gjøre det? Og be for deg? Nei, for en Carl! Så han ikke blir tatt av englenderne! Tror du jeg må be på engelsk da, Oline? Nei, jeg vet det et ord for det. Ja, pliss er det! Høyeste myndighet. Tollbetjent eller ei, så trenger jeg en lokal kjentmann. Prest, klokker, ja, dem selv, eller om de andre anbefaler. Militær erfaring en fordel. Oppdraget honorert. Ja, men du, jeg vil ikke gå ut i krigen igjen, jeg nå! Nei, men det skal du ikke heller, løytnanten. Trenger bare noen som kan vise den rundt. Aha. Denne her kjenner hver en krik og krok heram. Hver en bolk og vik. Oppa forunder og for å holde deg der du hører til og om du ikke må. Oppa forunder og for å telle den andre siden. Ja, så lar du der å gå. Oppa forunderen, for jeg har deg unna. Holde deg til der du hører til. Oppa forunderen, for jeg tjukk i huet. Kom deg hjem og la oss være i fred. Fra den andre siden, for der bor det skrekkelig mye rart. Og dem som er så dumme at dem selger der, kan man banne på dem aldri få betalt. Og hadde vår Herre virkelig ment at vi skulle omgås med unga der, hadden vel ikke plassert den haugen sammen nettopp her. Min bestemor med dobbelt stokk marsjerer bedre enn dette. Halt! Jeg sa halt! Rett! Grunnstilling! Løysand, jeg har rekvirert noen villige damer her. Altså, som, ja. Svelvigens befolkning. Kompani 1 trenger logi. Kvarterpenge blir gitt. De som har en sengebrisk eller et krypinn å tilby, blir med til Tømmerås øen, der kommandersersjant Persen lager en opptegnelse og tildeler soldatene huset. Langt bedre enn forventet også. Ja, han sa det selveste kapteinen. Å, stram og strunk fyr, altså. Sonor stemme, han sa. De er sannelig heldige med været, herr Mathisen, sa han. For ikke sjelden står spruten friskt rundt øra når man runder Tofteholmene. Spruten rundt øra er litt av en talemåte. Men det er muligens slik man sammenfatter et og annet her ute i provinsen. Og det var? Var? Ja, det var nære på. Det er kongelig overtollbetjent herr Emanuel Felix Mathisen til tjeneste. Hva er det svært da? Kongelig og grei? Ja. Pleier å drite i sånne titler, ja. Ja, det hadde ikke behøvd å fortelle meg. Men nå er faktum at jeg nettopp har ankommet. Ja, forresten, hvem er de?
Dronning av skutetrekk, Nelly Kingo til tjeneste. Sving, sving deg i dansen til Nelly.